Mange nye artister som jeg snakker med blir litt overrasket over at jeg sier at dette syns jeg er altfor commerce. Eller altfor eh, generisk. For de tror at det er det man er ute etter for å liksom, få suksess. Så mange blir Jeg sier det er at liksom, dette partiet her for eksempel, er jo fantastisk fint. Altså, jeg prøver å inspirere dem til å liksom, finne seg sjøl mer enn å lage noe som er helt generisk. Så mange blir glad for den tilbakemeldingen, da. Og jeg trodde at jeg måtte lage liksom, noe som var helt streit for at eh, dere skulle gidde å høre på det. Så jeg sier det bare rett ut. Jeg, jeg er ikke så veldig opptatt av at det skal være generisk og veldig kommersielt. Jeg er opptatt av at vi skal lage noe veldig bra musikk. Og lage, noe et, et, lage dette til et fantastisk prosjekt, sånn at jeg kan sitte med et eller annet barnebarn på fanget om noen år å si at dette er jeg stolt av at jeg har vært med på. Jeg er ikke interessert i at uh, Altså, jeg er ikke interessert i de der Spotify-greiene. Sånn, Egentlig vi må lage noe bra av greier. Og det tror jeg er langsiktig bra for artistkarrieren. Så jeg er veldig på å prøve å inspirere til å lage noe unikt. Hvordan gjøre det? Det er jo, det er jo mye metoder. F.eks. Så, så sitter jo veldig mange produsenter der ute med akkurat det samme biblioteket. Og selv om du har tre millioner basstrommer å velge i, så velger folk det de har hørt før. Av en eller annen grunn Så gjør de det Så da kan man f.eks. prøve andre metoder, sånn som disse dogmefilmene i Danmark, der de liksom hadde kamera uten stativ, og var ikke lys, og bla, bla, bla. Altså de, at man lager noen grunnregler. da. For eksempel, så er det ikke lov å bruke noen trommesamples. Du må sample det sjøl. Da er det vanskeligere å få det til å låte som noe annet. Og kanskje det dukker opp noe som er kunst altså Art by accident er jo sånn um, Forflytter på seg. Så, hva hvis du reiser til Nashville og skriver disse låtene? Kan det være en idé? Altså, det, det, må ha en, det må ha noe substans. Du kan ikke bare si det. Men, men at det, du kan prøve å Men som oftest så Det er vanskelig å få artister til å lage det, Altså, det var like vanskelig å få dem til å lage noe som er kommersielt, som å få dem til å lage noe som er unikt. Men det er lettere å få dem til å prøve å være rare og spesielle, enn å få dem til å være helt generiske. Det tror jeg, og det er en vanskelig prosess, for det, det er jo ikke alle som altså, det, man, man leter jo alltid etter seg sjøl altså Uansett hvor gammel man er, men kanskje spesielt i 20-årene, så leter man etter seg sjøl. Man hvis du finner ut av hvem man har lyst til å være, og hva, hvordan man skal forholde seg til ting. Så man vet gjerne ikke helt hvordan det er å være veldig personlig. For man har kanskje ikke et så sterkt forhold til seg sjøl ennå. Men, men, men det der å prøve å liksom bare prate med folk, bare prate mye, og ha, og ha opplevelser sammen, og reise sammen, reise til London og oppleve det sammen altså, på en måte å se litt. Men det er jo et eller annet der da, med å prøve å finne seg sjøl før du liksom står bastant og sier at 'dette står jeg for'. Sant? og Så er det, kanskje, det er kanskje ikke helt deg. Det er bare en referans til noe du digger. Vi er ikke på jakt etter en eller annen singel som streamer 20 millioner, og så, og så er de glemt. Vi er jo på jakt etter artister som altså, kan bli Johnny Mitchell eller noe som har en 20- eller 30 år lang karriere. Det, det er det i hvert fall jeg alltid har lett etter. Noe som er langvarig. Så det, det der med Faen, vi trenger en hit! Når plattselskap, Og plateselskaper sier fremdeles det. I need a hit! Det er greit, det. Men det er ikke vårt problem. Fordi at vi skal jo holde på med dette her. Du har bare en kontrakt som varer i tre år. Skjønner at du må ha en hit. Men jeg har ikke det. Og artisten min har heller ikke det. Så vi skal holde på med dette her i ti år. Hvis ikke vi har det du trenger akkurat nå, så er det greit for oss. Ditt problem. Og det er veldig sånn rolig på, på det, da. at liksom Det er her vi står nå. Det er dette som reflekterer artisten nå. Det er dette som er historien vi forteller nå. At det ikke passer helt inn i din Spotify-verden, det er ikke vårt problem. Og det har vært veldig bra for oss. Og vi har møtt mye respekt for det også, at vi har sagt at nei, det er ikke jeg er for så vidt enig i det at ikke dette passer på radioen, men det er, det er dette vi skal gi ut nå. Og det har vist seg å være en langsiktig, god vei, da. Kanskje vi kunne nådd mye lenger hvis vi hadde tenkt annerledes. Jeg vet ikke. Når vi snakker om eh, å bygge et momentum, sant? så snakker vi om at vi Det er forskjell på et bransjemomentum og et publikumsmomentum. Og Det er bransjemomentumet som kommer først. Det er bransjen som bestemmer hva som skal ut på eteren. Så må måtte prøve å treffe det segmentet først. Og de er mer opptatt av det unike enn at det ligner på The Weekend. Og når man gjør det greiene der, så er i hvert fall min greie og det som er, For det er veldig mye i musikkbransjen jeg ikke kan. Um, men og det, og det er ikke sånn at jeg er sinnssykt god på det, men det er bare men jeg har vært relativt flink til å drikke øl med, med folk. Som ikke trenger å være øl, altså. Det kan godt være en kompte, Men altså, jeg tror på det der med å treffe folk på, litt på hjemmebane på det jeg er greiet. Ja, jeg har vært veldig sånn, prøvd å finne ut hvem som jobber med digital på selskapet. Og så du, eh, vi skal ikke gå ut og ta oss en, eh, en øl. Og så bare blir man kjent med hverandre. Så finner man ut at man har like ideer på ting, og kommer igjen på noen nye ideer. Og Så viser det seg at okay, nå, er vi et team på, nå er det én person til med i dette teamet. Og det, eller Nå kommer det som jeg føler at jeg har lært meg ut av. Og det er at det er god stemning. Det er, det er veldig lite sutring når ting går bra. Og Derfor så tror jeg man skal senke forventningene sine litt. Og heller fokusere på eh, å være, liksom, det er jo klisjé, men være løsningsorientert og ikke så problemorientert. Og være veldig fokusert på at viben i hele teamet Det er det, det teamet her. Det er de som på en måte kan være med og bygge det momentumet litt større. Sånn at hvis der er god stemning, så er det mye lettere å få folk på lag. For å få utvide teamet. Hvis det er litt dårlig stemning og litt sutrete, eller liksom, 'Hvorfor får ikke du det?' eller 'Jeg er blakk', eller bla, bla, bla. hele den pakken da, så utvider ikke teamet seg.